Jeg var i Israel for noen år siden med en gjeng kristne ledere. En dag mot slutten av reisen der så møtte vi noen parlamentarikere fra den palestinske Fatah-bevegelsen. På dette tidspunktet hadde vi møtt mange fra begge sider av konflikten der nede, og litt til mitt forsvar så var jeg ganske lei av å høre den samme ensidige klagingen på den andre parten fra begge sider. Så i møte med disse to parlamentarikerne så var jeg både irritert og uhøflig. Stakkars det palestinske folk, sa jeg til dem. De må velge mellom religious nutheads i Hamas eller dere som alle sier er korrupte. Da svarte de overraskende. Ja, vi er korrupte, men vi er betydelig mindre korrupte enn før. Da ble jeg hissig og veldig norsk og fortalte hvor uetisk jeg synes det er når politiske ledere beriker seg på bekostning av sitt eget folk og så videre. I følge vårt på denne reisen så var det en nydelig eldre katolsk nonne. Hun tok meg vennlig til side etterpå og sa, Andreas, når du kjenner at du blir sånn hissig, så kan du gjøre følgende. Legg håndflatene på bordet og si inni deg, «Kjære Herre Jesus Kristus, Guds sønn, forbarm deg over meg, arme synder!» om igjen, helt til du blir rolig inni deg. «Kjære Herre Jesus Kristus, Guds sønn, forbarm deg over meg, arme synder!» Og vet du, det har gått en del år siden den dagen, men den bønnen har satt seg i kroppen min, særlig når jeg er stresset, skremt, sint eller noe annet, så kommer automatisk bønnen inn i meg. «Kjære Herre Jesus Kristus, du Guds sønn, se i nåde til meg, stakkars synder!» Jeg tror ikke bønn er magiske ord eller formler, men jeg tror på at det å be kan sette seg i kroppen vår, bli en refleks. Jeg snur meg liksom oppover. Selv om jeg er pastor og sånn, så er jeg ikke så god til å be kjempelenge, men jeg ber ganske ofte. Prøv å lære Jesus bønnen du også. Selv om du kanskje ikke er så hissig som meg. Kjære Herre Jesus Kristus, du Guds sønn, se i nåde til meg, stakkars synder.